Hjertelig velkommen til en ny Bynn-podcast. Mitt navn William Fransen, og med meg i studio i dag så har jeg Kristoffer Boming. Hei! I dagens episode så har vi fått storfint besøk av digitaliseringsminister i Høyre, Nikolai Astrup. Velkommen til oss! Takk skal du ha! Du har vært leder i Oslo Høyre, utviklingsminister og nå digitaliseringsminister. Hvor tidlig var du egentlig bevisst på at du ville inn i politikken? Jeg startet egentlig ikke med det som utgangspunkt. Jeg ble ikke aktiv i ungdomspolitikken før jeg var ferdig med å studere. Men jeg har alltid vært samfunnsengasjert, og var det også da jeg gikk på skolen, og tenkte at, men jeg tenkte egentlig ikke at det var politiker jeg skulle bli, og så er det sånn at tilfeldighetene av og til er sånn at man ledes inn på et spor som man kanskje ikke hadde tenkt på utgangspunktet. Så er politikk spennende og gøy, og så gir du en lillefinger, så blir det gjerne til at hele armen går med i dragsuget. Og så har det nå blitt som det har blitt, da. Og det er jeg jo veldig glad for, fordi det gir jo fantastiske muligheter til å være med og jobbe for et bedre samfunn. Du har jo studert både i Schweiz og i England. Er det på en måte, jeg selv bodde litt i utlandet, og da tenker du litt annerledes. Du blir kanskje mer bevisst på hvordan ting er hjemme i Norge. Har det formet deg som person, at du har vært litt i utlandet og sett Norge på en kanskje litt annerledes måte enn hvis du kun hadde vært i Oslo hele tiden? Jeg tror, ja, det kan godt hende, men jeg tror nok kanskje at den erfaringen jeg hadde som utviklingsminister jo virkelig har bidratt til å sette ting i perspektiv. Og Norge er jo et av verdens aller beste land å bo i, det er ikke noe tvil om, og de utfordringene vi diskuterer i Norge, de kan, selv om de kan fortone seg som veldig store her, så er det ikke noe tvil om at når du da kommer til et land som Chad, for eksempel, som jeg besøkte i fjor, hvor internettdekningen er 3%, hvor i de områdene som Boko Haram er dominerende, så er det noen få prosent av jentene som går på skole. Så setter det, ja, det setter ting i perspektiv, det er ingen tvil om. Jeg var også i Malawi, og der har du i Malawi så var det i 1960 4 millioner mennesker, nå er det 19 millioner, og i 2050 så kommer det antagelig til å være 60 millioner mennesker. Nesten alle, får vi si, driver med landbruk, og av dem så driver flertallet med selvbergingslandbruk, altså de produserer bare nok til seg selv og sin familie. Og det betyr at de er til, uten vanning selvfølgelig, så de er da til enhver tid bare en tørkesesong unna sultkatastrofe. Og den type problemstillingen setter jo ting i perspektiv. For da er det jo bompenger som er det viktigste i hele verden å løse. Ikke sant. Og så har du, det er fascinerende også apropos ny teknologi og digitalisering, men en av de tingene som jeg var opptatt av som utviklingsminister var jo hvordan vi kunne bruke ny teknologi til å hjelpe land eller mennesker i noen av verdens fattigste land til å hoppe over mange av de trinnene på utviklingsstigen som vi har gått, og gå rett på moderne løsninger. Fascinerende er jo, sånn som i Kenya, så har de jo en plattform som heter M-Pesa, som er mobil banking, altså mobilbank. Ligner til forveksling på Vips, bare at de hadde det 3 år før oss. Det er 30 millioner mennesker som bruker den, og det mange av dem har til felles er at de aldri har hatt et bankkort og aldri vært i en bank. Altså, de trenger jo ikke de telefonlinjene, de har jo internett fra en satellitt, så de kan jo egentlig bare hoppe over. Så lenge de kobler seg på en sky, så kan jo de være good to go. De trenger ikke nødvendigvis å ha den samme infrastrukturen som vi har bygd opp for 50, 60, 70 år. Nei, og så har de også enklere telefoner med mindre datatrafikk, så hastigheten er ikke så avgjørende. Det er klart for oss nå til dags, så bare å åpne forsiden på VG for eksempel, det krever jo mye datatrafikk, fordi det er så mye grafikk og bilder og ting. Mens de komprimerer dataene sine og har behov for lavere hastighet. Det gjør at flere kan komme seg på. Så det ligger fantastiske muligheter der. Jeg var jo også og besøkte en skole hvor vi har, da i Malawi, da, hvor vi har bidratt med et sånt prosjekt hvor de bruker nettbrett i undervisningen. Det er 30 000 elever som har fått muligheten til å bruke det. Og det som er fantastisk med det er at den skolen jeg besøkte, så fikk elevene lov å bruke det en halvtime til en time i uken. Da jeg forteller det til mine barn, så er det sånn, ok, de skjønner ikke helt hva jeg snakker om, men en halvtime til en time i uken, og leseferdighetene gikk opp med 100%, matematikkferdighetene opp med 65%, sammenlignet med de som ikke hadde tilgang på nettbrett. Og hvorfor er det sånn? Jo, fordi at på denne skolen så er det da antallet mellom andelen lærere og elever er da 1-100 omtrent. Og det er klart at da er det helt umulig å drive noe som har tilpasset opplæring eller
Men det er jo da teknologien kommer inn, og du nettopp, kan drive med spesialisert undervisning. For da kan du drive med en-til-en undervisning i praksis, og du kan få oppgaver som på ditt nivå. Men dette gjelder jo også i Norge. Mm. Altså det klart, jeg besøker jo ulike kommuner og reiser rundt i landet, og det enormt strekk i laget. Noen kommuner bruker jo digitale verktøy, og bruker det på en sånn måte at de har endret hele undervisningsformen sin, til å kunne gi mer tilpasset opplæring, til å liksom gjøre det mer spennende og morsomt, ikke minst for de som da er i ferd med å falle fra, og kanskje synes at skolen er kjedelig, til de som på en måte fortsatt holder på med penn og papir og den gamle lakse måten du skoler på. Og det å komme inn i et klasserom hvor de skal løse en matteoppgave, og så må de først løse den, og så må de lage en liten film hvor de forklarer hvordan de kom frem til svaret, og så kan du eventuelt gjøre den filmen på engelsk i tillegg, så får du språk, digitale ferdigheter og matematikk kombinert i ett, og du får tilpasset oppgaven til det nivået hver enkelt elev er på, da åpner det seg noen muligheter for å kunne virkelig løfte de svake og utfordre de sterke. Ja, fordi at det er jo sånn som det blir nå med all teknologien som kommer flygene sin, så har jo ikke vi behov for i samme grad å memorere ting og huske ting. Datamaskiner kan gjøre det mye raskere enn oss. Mm. Sånn at det du er inne på i forhold til kreative ferdigheter med å sette ting sammen og sette det i kontekst for å skape noe nytt, det er jo dit vi må komme og bruke denne fantastiske hjelpemidlene som vi har. Mm. Et godt eksempel som jeg liker, det er fra Finland. Så la oss si at du går på ungdomsskolen da. Så i min erfaring i historietimen, at jeg skal memorere 2. verdenskrig, så jeg skal huske tankerekka hva som skjedde. Mm. Men kanskje ta at, ok, 2. verdenskrig, så skal du lære matematikk, du skal lære strategi, du skal lære teamarbeid, lederskap. Mm. Da er det mye lettere for deg å få en forståelse av 2. verdenskrig, for at du bruker andre ferdigheter for å memorere det. Mm. Så jeg synes det er veldig rart at vi har et skolesystem i Norge som ikke klarer å bli mye bedre, for vi har jo alle forutsetninger i hele verden. Nå sammenligner vi med Malawi og Chad. Altså, vi burde jo virkelig klare å lage en god skole for elever. Så hvor er det egentlig problemet med trykket der, på skolemessig? Jeg tenker jo at her igjen så er det strekk i laget da. Det er noen som løser oppgaven på bedre måter enn andre. Det er ikke noe særlig tvil om. Og jeg er også veldig opptatt av det at skole egentlig handler om å lære og lære. Og skal vi møte en fremtid som vi ikke helt vet hvordan kommer til å se ut, så er kanskje det den viktigste egenskapen du kan hente ut av skolen. Og i Storbritannia, der jeg har studert for eksempel, så har de jo veldig den tilnærmingen. Det spiller på en måte ingen rolle hva du har studert. Så lenge du har studert, hvis du skal jobbe innenfor noe akademisk, fordi det handler om en metode. Du har lært å tilegne deg kunnskap og kunne trekke ut av det, det viktigste, analysere det og på en måte anvende det på en fornuftig måte. Og den tilnærmingen liker jeg egentlig veldig godt. Og jeg tror også at det kreative evnen vår til kreativ problemløsning blir mye viktigere i årene fremover, nettopp fordi at digitale hjelpemidlene kan bistå med det praktiske. Og interessant da, jeg har sittet i et sånt internasjonalt panel som FN satte ned i fjor, som ble ledet av Jack Ma og Melinda Gates. Det er jo favoritt hos oss, Jack Ma. Ja, Jack Ma, han er jo sjef for Alibaba, og fascinerende plattform for øvrig. Da jeg var og besøkte dem i Beijing, så sa de at verdien av varene som omsettes over den plattformen var da den gang 600 milliarder dollar. Men de regnet med at i år skulle det være 1000 milliarder dollar. Men har du pratet med Jack Ma? Dette var i fjor. Ja, jeg har pratet med Jack Ma. Men hva han sier? Men det han sier er jo nettopp det. Han sier jo akkurat det dere er inne på, ikke sant? Det er at skolesystemet må endres. Ikke, altså, i betydningen at vi må vektlegge nettopp de menneskelige egenskapene mye sterkere. Men vi er jo et fantastisk land, og man skulle jo tro at man kunne liksom ha pushet de der grensen enda mer, men er det fordi at du sammenligner Norge med Kina da, så er jo retningslinjen i Norge ganske mye mer rigid i forhold til det å utvikle ting bare uten at det skal godkjennes? Jeg tror vi skal være glad for at vi har noen rammer på det vi driver med her også. Og for eksempel personvern synes jeg er en ganske viktig ramme for det vi driver med. og jeg tenker jo også, hvis vi ser på hvorfor har Norge tross alt lykkes så godt med digitalisering som det vi har, så tror jeg det skyldes en ting, og det er tillit. Altinn er jo et eksempel som trekkes frem av utrolig mange i andre land, som noe som de er misunnelige på oss for. Næringslivet her hjemme sier jo at de sparer mellom 3,5 og 5 milliarder kroner hvert eneste år på Altinn, fordi alt kan gjøres. Alle meldinger og skjemaer kan passere digitalt. De har vel 415 millioner skjemaer som har passert digitalt siden oppstarten.
Og en av grunnene til at vi kunne ha Altinn er jo tillit, fordi vi stoler på at arbeidsgiveren vår rapporterer inn vår inntekt til myndighetene. Vi synes det er greit at banken forteller myndighetene hvor mye vi har på kontoen vår. Vi synes det er greit at kreditkortselskapene forteller hvor mye det skylder til myndighetene. Det er ganske mange andre land hvor det ikke har vært mulig. Mm. Bare for å ta et annet eksempel, altså vi har en kontantandel i norsk økonomi, litt avhengig av hvordan man regner, men på den oversikten jeg så ligger vi på 11%. Det er lavest i OECD, Sverige er på 13. Men interessant er Tyskland er på 80. Og hvorfor er det sånn? Vel, altså, halve Tyskland har jo da levd under kommunisme frem til Berlinmurens fall. Hvor tilliten til myndighetene var, kan man si, relativt tynnslitt. Så det for dem å tenke seg at alt skal være sporbart med digitale transaksjoner, det er ikke en tillit de har. Og det, også i tillegg så har de jo heller ikke... Det er jo et land med 90 millioner mennesker hvor ingen har personnummer. Altså, de har ikke ett sentralt personregister, så det er veldig vanskelig å få til de digitale løsningene som vi har, som er basert på nettopp registerdata. Så vi har en fordel, og den tilliten den selvfølgelig bygges jo i millimeter og rives ned i kilometer, så det er ikke, vi skal ikke ta den for gitt. Men da må vi ramme det inn med blant annet personvern og sikkerhet på en slik måte at folk fortsatt stoler på oss. Da. Og der tenker jeg at Kina kan gjøre en del ting vi ikke kan, men kanskje vi skal være glad for det. Men det er utrolig fascinerende, for den her infrastrukturen du snakker om, det er som ting som vi vet er utrolig viktig, men det, du våkner ikke opp en dag og tenker, gud, jeg heldig er Altinn. Men poenget er at alternativet du sier er jo forferdelig, personvern og så videre, så det er jo en utrolig viktig oppgave som kanskje er vanskelig å få folk til å skjønne hvor viktig den er, men det er på en måte hele fundamentet av det vi bygger ting på, det er jo tillit. Men jeg tenkte litt sånn, vi har jo hatt noen bunngjester tidligere i podden, og vi har noen bunnvenner som vi kaller dem, og en av dem er jo fått en spørsmål fra Paul Frisvold, som sitter i Brussel da, og han har veldig lyst til at du skal fortelle litt om Høyre sine visjoner fremover, for at, i hvert fall sånn som vi opplever valgkampen nå og partiene, så blir det sånn, det blir så fragmentert, og det blir jo at de store partiene prøver bare å holde sammen et lag, og så forsvinner kanskje budskapet for det partiet som faktisk sitter i regjeringen. Kan du fortelle litt om Høyre sine visjoner? Hvilke visjoner har du for partiet fremover, enten om det er på klimasiden og så videre, for at etter min erfaring så drukner alle budskapene litt opp i hverandre nå, så man klarer ikke helt å skjønne hvor er det Høyre skal. Hva er liksom de store tankene til neste århundre? Ja, da kan det kanskje være greit å begynne med Høyres utgangspunkt, og det er jo enkeltmenneske. Og det har alltid vært vårt utgangspunkt. Vi starter med enkeltmenneske, og i stedet for å starte med systemet. Og derfor så er vi er opptatt av at alle skal ha muligheter til å lykkes og realisere sitt potensial. Og skolepolitikk har jo stått sentralt for Høyre i mange, mange år og kommer fortsatt å stå sentralt fremover, fordi det kanskje er et av de aller, aller viktigste verktøyene vi har for å gi folk like muligheter og sørge for at alle har et godt utgangspunkt. Og der er vi ikke kommet langt nok. Altså, kunnskap i skolen er det er et evigvarende prosjekt. Det er ikke noe vi kan si at nå har vi oppnådd det. Alle fikk jo et lite sjokk i 2001 med PISA, som da avdekket at vi var et av de landene som brukte mest penger i verden på skole, men likevel hadde vi undermiddelsresultater. Og det betyr at vi brukte pengene feil. Og det jeg synes er interessant med valgkampen som vi står i nå, det er veldig mye debatt om tingene rundt skolen. Altså, skolemat. Skal du ha skolemat? Hvor mye skal du betale for skolefritidsordning? Det er de store debattene. Men hva som skjer i timen? Det er veldig interessant. Om du har digitale verktøy som gjør det mulig å tilby tilpasset opplæring, for eksempel. Hva du skal lære deg, hvordan egenskaper. Ja, og jeg har jo nå to barn i skolen, og på den skolen jeg har barna mine på, så er det jo det er en sulteforing av skolen. Altså, de har budsjetter med underskudd, må låne penger, de har 24 nettbrett fordelt på 400 elever, alle er betalt av foreldrene. Altså, der er vi, og så er debatten om skolemat, ikke sant? Det er jo helt hårreisende, og det har jeg snakket med noen foreldre på en annen skole, der har de en sånn tralle, hvor de triller rundt IKT-utstyr, fra klasserom til klasserom, fordi de har, altså, jeg er ikke i nærheten å ha nok, og i samfunnsfagbøkene der, så var det da Gro Harlem Brundtland, som fortsatt var statsminister. Det er jo 50% riktig, det var en kvinne på en måte, men det holder jo ikke, ikke sant? Og det er, jeg, her om dagen satt jeg og leste min datter leste for meg, om boken handlet om energi, og jeg skjønte hvor gammel den var når det gikk gjennom alle ulike energiformer med fordeler og ulemper, og hverken CO2 eller klima var nevnt med et ord, selv ikke på kull, olje og gass.
Så der er vi på en måte, og så diskuterer vi likevel disse andre tingene. Så det er viktig for oss, og så er det, ta utgangspunkt i enkeltmennesket, vi mener jo at skal vi få til innovasjon i offentlig sektor, så må vi slippe alle gode krefter til. Og det gjelder både enten det er teknologi-innovasjon, da må vi samarbeide med private, fordi på mange kommuner så vil det være som å stå i en bøtte og løfte seg opp etter hanken. Det er jo som kjent umulig. Hvis man skal få opp innovasjonsgraden og ta i bruk ny teknologi, sånn at innbyggerne skal få bedre tjenester, så er jeg også opptatt av at denne debatten om, på en måte, om vi skal ha slippe til private innenfor omsorgssektoren for eksempel, har feil utgangspunkt. Fordi for meg så handler det om at hvor godt tilbud kan du gi de som trenger hjelp? Og så selvfølgelig skal vi sørge for tariffavtaler og ordnede forhold i arbeidsliv og alt det der. Men så må utgangspunktet være, er det slik at det offentlige har monopol på gode ideer? Jeg tror jo at vi får de beste løsningene i et samspill mellom ulike aktører som konkurrerer med hverandre om å tilby de beste løsningene. Så det er viktig for oss. Så klima og miljø er jo også, det er en sak som har opptatt meg i mange, mange år. Jeg har jobbet med det i mange år. Jeg satt jo 6 år i energi- og miljøkomiteen på Stortinget, var Høyres miljøpolitiske talsmann fra 2009 til 2015. Og jeg satt senere i transportkomiteen og ledet den på Stortinget, hvor jeg også jobbet med relaterte problemstillinger. Og så var jeg utviklingsminister etter det, kort periode i finanskomiteen imellom, hvor også klima og miljø jo er en sentral del av porteføljen. Og jeg er jo av den overbevisning at i en verden der det fortsatt er opp under 1 milliard mennesker som lever i ekstrem fattigdom, hvor 800 millioner mennesker sulter, hvor det fortsatt er tital, altså det er vel 250 millioner som ikke får skolegang, så er vi helt avhengig av vekst. Så mitt utgangspunkt er vi må stanse utslippene, men ikke utviklingen. Og det handler egentlig om at den veksten vi skal ha, den må være bærekraftig, den må være grønn, men vi kan ikke angripe vår tids største utfordring med å ta til ord for at vi skal ha negativ vekst. Og det er jo særlig da Miljøpartiets tilnærming, vi skal jobbe mye mindre, og vi skal ha negativ vekst. Det betyr at alle blir fattigere, det betyr at vår evne til å tilby velferd blir dårligere, men det betyr også at vår evne til å ta de store investeringene som må gjøres i et lavutslippssamfunn blir mindre. For her skal det investeres enormt globalt i fornybar energi, i strømnett. Altså det er vel 90% av befolkningen i Tanzania har jo ikke tilgang til strøm fra nettet, ikke sant? Det er i digitalisering for å hoppe over trinn på utviklingsstigen, de forurensende trinnene. Kjempeviktig. I god helse, i god utdanning. Altså et av de viktigste klimatiltakene er jo faktisk å utdanne jenter. Og hvorfor det? Jo, fordi at forskjellen på en jente med utdanning og en uten utdanning er jo 5 barn. Og når vi nå ser på Afrika som kontinent, så styrer vi mot en befolkningsvekst på fra 1,2 milliarder i dag til 4 milliarder i 2100. Det kommer ikke til å være bærekraftig på noen som helst måte. Så disse utfordringene henger sammen. Og skal vi løse dem, så må det grønne valget være det lønnsomme valget. Det er måten å gjøre det på. Og en av de tingene som virkelig inspirerer meg, det er som en enkeltstående anekdote, men også som et symbol på noe viktig, det er kullmuseet i Kentucky. Mm. Kentucky er stor kullstat i USA, og det er drevet på solenergi. Nettopp. Og når da direktøren ble spurt, er det ikke et paradoks at kullmuseet drives av solenergi? Så svarer han, jo, men det var det som var billigst. Og det er poenget. Jeg har en nabo, han er klimaskeptiker, og han kjører elbil. Og når jeg spør, for produktet er så bra. Ja, når jeg spør han om det, så hvorfor kjører du elbil? Så, altså, det er ikke noe straff å kjøre elbil, sier han, ikke sant? Det er mye bedre og mye billigere. Og det er dit vi må komme, fordi det finnes ikke nok idealister i verden til at det kommer til å redde oss. Og det betyr at de som ikke tror på dette må ta miljøvennlig valg, ikke fordi det er grønt, men fordi det er bedre og billigere. Og det gjelder i industrien, og det gjelder i offentlig sektor, og det gjelder i næringslivet. Og Norge er jo et av de landene som virkelig jobber for å få til det skiftet i form av å legge til rette for et marked der det grønne er konkurransedyktig med det fossile. Verdens raskeste innfasing av elbiler. Vi kommer til å ha over 70 nullutslipps ferjesamband i 2022. Mm. Hydrogenkontrakter på det samme. Vi får nå verdens største flytende havvindmøllepark. Vi har bidratt til verdens reneste aluminiumsproduksjon på Karmøy. Vi kan produsere 8 sånne aluminiumsbokser med samme utslipp som Kina produserer 1.
for å sette det i perspektiv. Vi har bidratt til Europas største biogassanlegg på Skogn. Og det den på en måte teknologiendringen vi trenger, at vi gir markedet en dytt, slik at markedet faktisk kan levere. Og det er på en måte vår tilnærming. Jeg ser jo at det mye snakk om liksom, utslippene, hvor det de går ned, hvor det ikke går ned, og så videre. Og i Oslo så sier jeg at utslippene har gått ned i Oslo, og det har de jo gjort både før og etter sittende byråd. Ja. Men når klimaetaten i Oslo skal peke på hvorfor det har gått ned, så peker de på tre ting. Elbiler, som jo er regjeringspolitikk. De peker på biodrivstoff, som er regjeringspolitikk. Og så peker de på forbedret kollektivtransport, og der har jo vi bidratt med milliarder til de store byene for å få til det skiftet. Men er det støy for deg at MDG blir så stor? For at deres supporter vil jo bare redde verden og gjøre noen grønne valg. Er det fint for deg å ha den vaktbikkja, eller skulle du se at de som virkelig ville kjempe for miljøet hadde vært litt mer realistisk, eller stakk fingeren litt ned i jorda og sier at det er vekst som skal løse det? Hvordan ser du på liksom det landskapet som bygger seg opp nå? Fordi at småpartiene kommer jo opp av en grunn. Altså, så det er åpenbart at enkeltsaker appellerer mye mer enn en gjennomtenkt strategisk FN-tankegang. Altså, jeg har jo all mulig respekt for engasjementet til, de som, til Miljøpartiet De Grønne og de som stemmer på dem. Jeg bare har ingen tro på løsningene. Og det er liksom hovedproblemet, er at miljøstemmene kanaliseres inn mot et parti som jeg tror egentlig har en politikk som er en omvei til lavutslippssamfunnet, men en snarvei til et fattigere Norge. Denne ensidige oppmerksomheten på norsk oljeproduksjon mener jeg gjør at vi går glipp av viktigere andre klimapolitiske debatter. Det er ingen tvil om at over tid så kommer det til å bli mye mindre plass til norsk olje og gass i den globale energimiksen. Men det må først og fremst være resultatet at det er bedre alternativer der ute, og billigere alternativer. For hvis ikke, så kommer bare norsk oljeproduksjon til å bli erstattet av olje fra andre deler av verden. Verden flommer jo over av hydrokarboner. Så det er ikke der vi er. Men folk må også huske at verden flammer også over av kapital. Det er ikke sånn at det er vanskelig å funde et bra prosjekt. Vi snakker sheiker i Dubai og så videre, og jeg tror mange sånn, er det veldig sånn markedstilgang. Altså jeg tenker sånn at du må ikke underbrede insentiver. Det som lønner seg er det som blir å skje, og det er derfor du får private selskap som tjener så mye på helsesektoren, for at insentivet deres er å lage gode produkter og tjene penger på det. Og det er det som skjer med, vi prater mye med Paul Frisvold om hvorfor er Facebook viktig. Jo, fordi at du skaper ikke Facebook i et statlig organ, for insentivet til å jobbe døgnet rundt og lage en plattform er ikke sterkt nok. Så du finner den balansen, og jeg tror på en måte, jeg synes Tesla-case er bra, Elon Musk snakker mye om det, at det enkleste å gjøre hvis du har lyst til å påvirke er bare å ordne insentivene. Hvis insentivene blir ordnet, så vil det private uansett gjøre det som insentivet. Altså. Og derfor er det aller viktigste klimatiltaket vi har, EUs kvotesystem. Fordi når norsk europeisk kullkraftproduksjon har gått ned med 19% i første halvår i år. Og hvorfor har det det? Jo, fordi kvoteprisen har gått fra 5 euro for noen år siden til over 20 euro nå. Nå er det 5-26 euro. Gassprisen er lav, og det er masse fornybar. Da går kullproduksjonen ned. Storbritannia er det samme. De hadde 40% kull i energimiksen for bare noen år siden. Nå er den nede i null. Nærmer seg null. Og samme årsak, ikke sant? Det er høyere kvotepris, men det er også masse billig gass og masse billig fornybar. Eller ikke billig fornybar, men insentivert fornybar. Men det som redder klima er jo fort ny teknologi, mest sannsynlig. Ja. Det er vanskelig å regne i et regneark. Du ser de professorene som begynner å bli sånn 70-80 år som sier at det er for sent. Men de klarer ikke å regne inn i Excel-arket sitt at kanskje kommer det en ny løsning. Poenget er jo at utviklingen er ikke linjær. Den er eksponensiell. Det er derfor jeg blir litt sånn svett av sånne, hvordan er utslippene i år sammenlignet med i fjor? Typ, altså det er jo ikke sånn verden henger sammen. Det vi grepet som vi har tatt på for eksempel elektriske biler da, så er det klart at ja, nå har vi 250 000 elbiler. Det er jo ikke det store utslaget på utslippene i Norge. Men vi har jo startet på en trend som gjør at om noen år så kommer nesten alle biler i hele Norge, og det er 2,7 millioner av dem, til å være nullutslippsbiler. Da kommer dette å bety store utslippsreduksjoner. Og det er litt det samme som hva skjer med grønn skipsfart. Vi er verdensledende på grønn skipsfart, men vi er fortsatt bare i startgropa. Det er 200 ferjesamband i Norge.
70 kommer til å være elektrisk i 2022, men vi er i startgruppa likevel globalt på hva dette kan bety. Det jeg er opptatt av, Norge må bruke kreftene sine på å få til ting som betyr noe også utenfor landets grenser. Mm. Fordi ja, det er viktig å redusere utslippene her, og vi skal ta vår del av den globale dugnaden som vi er en del av, men vi må samtidig hele tiden tenke på hvordan er det vi gjør her hjemme kan bety noe for andre land. Når vi støtter for eksempel verdens reneste aluminiumsproduksjon på Karmøy med 1,5 milliard statlige kroner, så er jo ikke det fordi at det er viktig akkurat på Karmøy at utslippene går ned. Nei. For dette er jo en del av EUs kvotesystem, så det betyr egentlig ikke så mye. Men det som betyr noe er at det utvikles ny teknologi som forhåpentligvis får global anvendelse, og dermed så går utslippene fra hele industrien ned. For hele poenget her er jo at Norge kan ikke redde verden med bare å kutte utslippene her. Vi må jo få det ut, som du sier. Og... Men ta Hurtigruten som et case da. Når de installerte ny batteripakke, jeg jobbet i Hurtigruten. Jeg vet at batteripakken var jo ikke mer enn 20 minutter. Mm. Men det er jo det insentivet. Du må jo starte en plass. Du kan ikke få Hurtigruten å gå på 100% batteri. Mm. Men du kan jo si sånn, nå går det kanskje en halvtime, og så er det helt støyfritt i Antarktis. Mm. Og kanskje det inspirerer eller setter noen rammeverk for hele næringen. Mm. Og så kan næringen komme etterpå. For du klarer jo ikke å gå fra 0 til 1. Det er ikke binært teknologi. Du må jo ofte pushe grensen litt etter litt. Ja, du ser jo det på utviklingen i batteripriser. De har jo, altså bare siden Ampere, da, som var Norges første helelektriske bilferge, så har jo batteriprisen den falt som en stein. Og det gjør jo at, man har noen sånne utviklingsprosjekter. Du kan si innenfor elektrisk transport, enten det på sjøen eller, på land, så gjør jo på mange måter Norge det Tyskland gjorde for fornybar energi. Altså vi tar en for laget. Det koster mye penger, men vi viser at det er mulig å gå fra en fossil til en hel elektrisk transportsektor, eller nullutslipps transportsektor. Det er jo ikke bare strømbatterier som går til å være løsningen her. Hydrogen kommer jo for noen transportformer til å også være viktig, og, kanskje vil også andre, energibærere være viktig fremover. Hvordan tenker du på det rundt at, i hvert fall her i Nord-Norge og sikkert sørover i landet også, vi sitter på veldig mye overskuddsenergi, som vi sender enten nedover til Europa, eller som vi ikke benytter oss av. Det er jo ganske hett noe med kryptovaluta og utvinning av det. Hvordan tenker du på at Norge plutselig nå har ikke insentiveret den type næring? Ja. Altså, nå er jeg, ikke så veldig opptatt av krypto som sånn, jeg er mer opptatt av blokkjedeteknologi, og hvor er kryptovaluta bare er en mulig anvendelse av den teknologien. Det som blir spennende er å se hvilke andre områder vi kan anvende blokkjedeteknologi, som kanskje kan ha litt større samfunnsnytte enn det kryptovaluta har, men til spørsmålet litt om kraft da. Så skal vi jo bruke den kraften dels til å fase ut fossil energi der det er mulig, så gjerne så raskt som mulig, men det vil jo ikke være i nærheten av å spise noe særlig av det store kraftoverskuddet som vi forventes å ha fremover. Og da er jeg opptatt av at vi legger til rette for kraftforedlende industri her hjemme, og at vi på marginen kan utveksle effekt med det europeiske markedet. Men datacenteret, mener jeg, er et, hvis vi nå ser bort fra krypto, hvor... Altså datalagring kommer jo til å bli helt vanvittig viktig i fremtiden. Der snakker vi eksponensiell vekst, og det er ingen grunn til at ikke Norge skal ta sin andel av den verdiskapingen. Så er det veldig mye sånn onde tunger som vi har sagt, ja, det er ikke noen arbeidsplasser i dette og sånn. Og det er jo helt feil. Det er en myte, fordi man regner nå 30 arbeidsplasser per megawatt, og det betyr at hvis du får et enormt datacenter, så får du veldig mange arbeidsplasser. Og i Sverige så anslo BCG her at de anslår et potensial på 27 000 arbeidsplasser fra datalagringsindustrien i 2025. Hvorfor skal ikke Norge ta sin andel av de 27 000 arbeidsplassene? Vi har jo ren fornybar energi. Alternativet vårt er å sende kraften vår til Sverige, sånn at de kan bruke den på datacenteret. Vi har stabile politiske forhold, som det kanskje ikke alltid høres ut sånn i avisen, men i global sammenheng så har vi jo det. Og klimatiske forhold som vi alltid liker dette, så har vi, tenker jeg, god infrastruktur i bunn,
som gjør at vi kan bære en datacenter-næring. Vi har jo jobbet mye med datacenter-case her i Nord-Norge, og ser at det er en unik mulighet, og det som er litt synd, nå røyker det for at dere fjernet den avgiften som gjorde at blockchain var mulig, så hele case rakna jo på en politisk beslutning, og det var litt artig, for at vi pratet jo mye med investorer og kunder på Island og USA, som var veldig interessert i å jobbe med oss, men når Norge velger å fjerne en avgift over natta, så utenifra ser det veldig dumt ut, i hvert fall når Facebook sier at de også skal lage krypto året etterpå. Avgiftsfritak, mener du? Ja, avgiftsfritak, nettopp avgiftsfritak. Mm. Så det er liksom, men det, våres tankerekke var at her er det en ny industri, spiller ingen rolle om det er bitcoin som blir å vare eller ikke, men den infrastrukturen du bygger, det blir den samme teknologien som hjelper deg å simulere helsedata, simulere førerløse biler. Så våres tankerekke var at å bygge et datacenter er uansett en bra idé, for at alt skal lagres i skyen, og vi skal bruke mer og mer datakraft. Så det der er jo også en industri som har enorme muligheter, fordi at, sånn som du sier, det er masse arbeidsplasser. Det skal vedlikeholdes, det skal beskyttes, du kan koble det opp mot universiteter og skoler. Så ringvirkningen å ha et svært datacenter er enormt. Ja, og hvis du ser på, Microsoft har jo nå sagt at de skal bygge to datacenter i Norge, og Azure er jo skyen til Microsoft, og da handler det jo ikke bare om datalagring, det handler også om dataforedling og forvaltning, og der ligger det jo også veldig mange spennende muligheter. Så, men jeg, når Microsoft nå kommer hit, Google har jo kjøpt en tomt, mye omtalt tomt. Ja, det var litt artig, det er vel ikke sikkert de skal gjøre det. 2000 mål, så de har god plass i hvert fall. Og så har du Green Mountain, som jo ekspanderer virksomheten sin. Så har du Lefdal Gruver og mange andre. Så både norske og utenlandske ser nå Norge som et attraktivt sted. Og det tenker jeg at er jo blant annet fordi vi har lagt til rette gjennom en egen datacenter-strategi. Og så er jeg enig i at det kan fremstå som vinglete med denne kryptovaluta-vedtaket som Stortinget gjorde. Hva er status på det nå? For at klare skattetaten å regulere det? Det er på høring. Og det tror jeg er viktig at den er på høring. For, jeg tror det. Dette er en krevende sak, det er ikke noe å legge skjul på. Og så etter at den har vært på høring, så må jo regjeringen ta stilling til hvordan Stortingets vedtak. Altså et viktig poeng bare for de som lytter på, det er at når du bruker en server, så klarer det veldig, du bruker samme GPU, enten om du skal mine Ethereum, eller om du skal bruke det til å simulere helsedata. Det er derfor det er så utrolig vanskelig å regulere det, fordi at til syvende og sist, så kan du bruke chipen i dataen din til, det kan du endre på sekunder. Mm. Det er derfor jeg var litt overrasket over at man fjerner det, fordi at vet man virkelig hva man prøver å regulere her. Du prøver å regulere en server som står i lag med mange 10.000 av serverer, som du skal ha full oversikt over. Har den her minet, eller har den her bare levert data? Mm. Så det er liksom, sånn som du sier, jeg er veldig glad at den skal på høring. For jeg vil gjerne se det systemet som klarer å gjøre det. Så det blir spennende, da. Det blir veldig spennende, og så, men jeg synes det er et annet perspektiv også med disse datacentrene, og det er at det må være mulig for norske virksomheter å lagre dataene sine i Norge, og bruker skytjenester. Det er jo galskap at vi sender ned til Amazon i USA. Ja, det er akkurat det jeg tenker også, og vi jobber jo også veldig herdig for at i favør av den europeiske dataforordningen, som nettopp handler om at vi skal ha fri flyt av data over landegrensene i Europa, fordi vi mener at det vil åpne et fantastisk marked for datacenter i Norge, som også vil være bra for norske kunder. Så her er det. Så hvorfor skal for eksempel DNB måtte sende sine kundedata ut av landet? Det er sensitive data det også. Eller helsedata, og alt skal i skyen, og sier forsvaret at de også skal i skyen. Og når både DNB og forsvaret sier at de kan være i skyen, så tenker jeg at da er det i hvert fall trygt å være der, og det er jo viktig, for folk må kunne stole på dette her. Så potensialet er stort, og vi må ta vår andel. Så det er blant annet noe kraftoverskuddet kan brukes til, i tillegg til at jeg mener at vi må legge til rette for mer kraftforedlende industri. Mm. Altså hvorfor skal vi ikke drive batteriproduksjon i Norge? Ja, ja. Og det er jo nå startet opp. I Trøndelag er det jo, i Trondheim er det jo blitt batterifabrikk. Jeg er helt sikker på at det blir den første av flere. Det bør, hadde vært veldig morsomt hvis vi fikk en gigafactory her, for eksempel. Ja, ja. Det kunne vært gøy, altså at Tesla kunne få sine underleverandører til å produsere batterier i Norge. Det er jo enorm mulighet i Norge. Altså, det er bare, hvor skal du starte? Det er akkurat det, og det er det vi har kompetanse på også. Vi har jo den industrikompetansen i mange deler av landet. Vi har den i Nord-Norge, vi har den på Vestlandet, vi har den i Porsgrunn, vi har den i Østfold. Så har vi denne, så dette er jo noe vi kan, og da tenker jeg at det er noe vi skal bruke kraft noe på, så må det jo være litt rett for den type virksomhet. Og da er det interessant, fordi gjør vi det, så vil det jo isolert sett, så risikerer vi jo at det blir litt høyere utslipp fra industrien i Norge. Og da er det viktig å huske på at vi er jo en del av det europeiske kvotemarkedet, og går utslippene opp
her, så må de gå tilsvarende ned et annet sted i Europa. Et eksempel på det er jo at der Tromsø før kjørte søpla si til Finland, ja, så brenner vi den nå selv i Tromsø med Kvitebjørn varme. Og da øker jo naturlig nok utslippene her, og kostnadene her. Men i et lengre perspektiv så vil jo det her gi oss helt andre ringvirkninger, fordi at vi kan gjenbruke det og bruke det til andre ting. Bruke varmen til varme opp husene? Eller ja, du gater, bruker jo Kvitebjørn varme, er jo et anlegg her som sender vannbåren varme til hele Tromsø nå. Så de har begynt å bygge ut den infrastrukturen, og det er kjempespennende. Så blant annet havneterminalen i sentrum her er ren varme opp av avfall fra Tromsø. Så tror jeg også veldig på at i en verden hvor vi blir stadig flere mennesker som skal dele på stadig knappere ressurser, så er vi jo nødt til å tenke sirkulær økonomi i mye større grad enn i dag. Og det betyr at søppel er i grunnen bare ressurser på avveie, og at teknologien kommer til å presse seg frem til å klare å utvinne og utnytte de ressursene på en helt annen måte enn det vi gjør i dag. Det er på en måte startet allerede, men det er vanskelig å finne økonomi i det. Men jeg tror jo vi kommer til å komme til en verden hvor avfall blir en innsatsfaktor på linje med andre innsatsfaktorer i økonomien, som du får betalt for å levere fra deg, i stedet for at du betaler for å bli kvittet. Jeg tenker du har jobbet for utrolig mange flinke folk. Vi kjenner jo, det er litt artig, vi kjenner jo mer broren din også, for at vi er jo litt, veldig glad i business og sånn. Så jeg lurte på, er det mulig å spørre litt, har du lært noe spesielt fra, ta Erna Solberg da, hva er det viktigste du har lært fra henne? Er det noen sånn der, for man lærer jo alt når man jobber under folk og med folk. Har du noen ideer hun har lært deg som du har tatt med deg? Ja, altså det jeg har lært av Erna Solberg, det er jo at man må jobbe hardt. Hun har jo et mantra, og det er at uansett hvor travelt det har vært, så er det nå man må jo brette opp ærmene og jobbe. Og ingenting kommer av seg selv, det tror jeg er en viktig lærdom å ta med seg, uansett hvilket område av livet det gjelder. Det er innsatsen det står på. Så hadde jeg også gleden av å jobbe for Erling Glad, som jo var byrådsleder i Oslo, som jeg lærte veldig mye av. Og han var jo en veldig godt likt byrådsleder på tvers av partigrensene og på tvers av folks partipolitiske preferanser, egentlig. Det hadde veldig mye med hans form å gjøre, hvordan han møtte mennesker og så mennesker. Jeg tror det er veldig viktig lærdom å ha med seg, særlig hvis man skal jobbe med politikk, det er å klare å se menneskene bak systemet og holde hele tiden blikket på de menneskene du er til. Grunnen til at du driver med dette, det handler jo om mennesker. Det er liksom, nå må jeg jobbe med digitalisering, det handler jo om mennesker det også. Ja. Digitalisering er bare virkemiddel, men kanskje et veldig godt virkemiddel, vil jeg si, på noen områder, men for å kunne gi da, eldre gjennom velferdsteknologi et bedre tilbud, eller for å kunne sørge for bedre opplæring i skolen, så handler det jo egentlig til syvende og sist om mennesker. Og jeg tror jo også at skal du lykkes med digitalisering, så handler det også om mennesker. Det handler ikke om teknologi. Altså det handler om kultur, altså at du tør å prøve nye ting. Det handler om ledelse, at du har en ledelse som backer, at man faktisk tenker utenfor boksen, og at man definerer problemene i stedet for løsningen. Og så handler det jo selvfølgelig om kompetanse, og alt det handler om mennesker. Men noen ser jo på din ministerjobb og tenker sånn, den er ny, den er ikke så viktig. Jeg vil jo snu og si det er kanskje den viktigste i Norge, for du har jo verktøykasse som er teknologi og digitalisering. Jeg er selvfølgelig veldig enig i det. Ja, men det er jo sånn som du sier, det du sier nå, det er utrolig viktig. Ja, og men det gjør jo også at jobben er krevende, sånn sett, fordi min jobb er jo å få alle til å stikke hodet opp av siloen sin og jobbe på tvers. Ja. Og veldig mange av de utfordringene som vi støter på, grunnen til at vi ikke kommer lenger på noen områder, det er jo ikke alle som sitter i en sånn silo og føler at det bare angår dem, men veldig ofte så er det generiske utfordringer, altså for eksempel at man ikke har kultur eller systemer eller lovhjemmel for å dele data. Vi har jo veldig mye oppmerksomhet om at vi deler så mye data med Facebook og Google og sånn, og det gjør vi, hver og en av oss. Men i offentlig sektor så er jo problemet stikk motsatt. Vi er jo ikke i nærheten av å dele nok data. Hvordan er den, nå når vi er inne på data og helsesektoren, hvordan er utviklingen der innenfor det her e-helse-greia? Det er vel en journal, en person, en journal. Hvordan ligger det an? En pasient, en journal. Ja, en pasient, en journal. Nei, på helseområdet så sliter vi jo litt med at vi har mye gammel moro.
Og man kan jo tenke seg at man kan lage mye fancy apper og sånn, men det krever en grunnmur i bunn. Ja, den infrastrukturen, den er ikke... Den er ikke god nok. Den er alt den vi snakker om, den der som ligger der. Og den er ikke god nok på helseområdet, det er ikke noe tvil om. Og derfor så jobber vi nå med nettopp et sånt prosjekt med en pasient i en journal. Og hensikten der er jo å sørge for at man kan snakke sammen på tvers av de ulike... Altså sykehusene kan snakke med kommunal helse- og omsorgstjeneste, og begge kan snakke med fastleger. Problemet i dag er jo, hvis du er på sykehjem da, og da er du jo ofte ganske syk, så blir du sendt på sykehus, så vet du ikke sykehuset hva slags behandling du får på sykehjemmet. Og når du kommer tilbake fra sykehuset til sykehjemmet, så vet ikke sykehjemmet hva som skjedde med deg på sykehuset. Og dette er et problem for pasientsikkerheten. Og 80% av de som bor på et sykehjem, de er også demente. Så de er jo ikke i stand til å rede for hva slags behandling de fikk heller. For da må du i så fall huske, da må du spørre med en gang, for å si det sånn. Men det er jo her teknologien kommer inn og gjør at vi kan, i hvert fall nesten fra vi er små, tracke alle data, alle små variasjoner som gjør at du kan hente ut informasjon et år før eventuelt skaden skjer. Ja. Og som du er inne på, det å kunne gå fra legekontoret og til sykehuset, og de vet det med en gang hva det er for noe, og du har også historikk, ok, han her, han har ikke trent de siste 20 årene, han har ikke, han har hatt de sykdommene, så er det mye lettere å sette det i et større bilde, og kanskje finne den riktige dosen med medisiner med en gang, i stedet for at man skal prøve seg frem. Jeg er veldig enig i det, og jeg tror det kommer til å bli mye viktigere fremover. Vi har så vidt begynt å skrape i overflaten av hva som kommer til å være mulig, men derfor så lager vi nå en helseanalyseplattform, og på hensikten er da at vi skal tilgjengeliggjøre og strukturere helsedata for forskningsformål og utviklingsformål, både til medisin og behandling, og til i og for seg kommersielle formål. Men på en måte som ivaretar personvern og sikkerhet selvfølgelig, fordi vi har et utrolig godt utgangspunkt i Norge og Norden, unike helsedata, og hvis man da kan utvikle maskinlæringsalgoritmer som gjør at man kan forutse og forebygge sykdom, så tror jeg vi har gjort noe veldig riktig. Fordi, det er jo det som kommer nå, ikke sant? Ja, og jeg har jo vært og besøkt Radiumhospitalet blant annet, som har utviklet den kunstig intelligens, eller holder på med det nå, som da skal kunne stille mye mer treffsikker diagnose og behandling enn det menneskelige patologer klarer å gjøre. Fordi for kreftpasienter så har du en veldig stor gruppe hvor du ikke helt vet hva som virker. Om du må ha stråling, om du må ha cellegift, om du skal ha en av delene, om du skal ha bare operasjon, eller om du må ha alt. Og det er den kunstig intelligensen klarer å gjøre så langt da. Det er å krympe den kategorien hvor vi ikke helt vet. Betydelig, og det kan jo spare mennesker for masse menneskelig lidelse. Ja, så klart en PC blir ikke sliten i øynene. Hvis du ser på 1000 bilder, så kan det jo hende at den ene gangen at du ser feil. Det samme med tannlegen. Når du behandler 1 million tenner i løpet av et liv, så er det kanskje lettere å gjøre en feil, mens en PC eller en algoritme klarer å se at her er det tull, eller her er det noe farlig. Kan du dobbeltsjekke det? Så kan du som lege se sånn, ok, nå har jeg en case, og nå skal jeg se på det 100%. Ja. Og dette er jo på alle områder. Jeg har vært og besøkt et par sånne ulike selskaper som jobber med å trene opp algoritmer som kan gjenkjenne feil på kraftledninger. Fordi da kan du, i dag så er det jo sånn at du har jo en veldig analog inspeksjon. Du flyr med helikopter kanskje, og så tar du bilder, og så kommer du hjem, og så laster du bildene opp på PC-en, og så sitter du og ser på hvert bilde. Kjempedyrt, forurensende, ineffektivt. Men hvis du da har en algoritme som kan gjenkjenne feil automatisk, så kan du fly en drone. Jeg besøkte noen dronefirma i Rogaland som har laget en drone som da flyr 70 km i timen, kan fly 10 mil, og så tar den automatisk bilder, og så da kobler det til en kunstig intelligens, som da i løpet av sekunder kan si at ja, men på stolpe nummer 375 der er det feil. Så er det feil. Tenk hvor mye du kan spare på det. Altså, drone kunne gjort en egen podcast, for drone kan jo gjøre så ufattelig mye, for vi er et veldig langt land, så det er veldig tungt å sende mennesker og klatre i stiger og se. Jeg tenkte sånn, vi skal runde litt da snart, men vi har en enten-eller-spalte, så det er noen dilemma du må svare på. Ja. Så den første er å bli sailor på heltid eller investor på heltid. Du må velge et yrke. Hva velger du? Altså, jeg er veldig glad i båtliv, jeg, men samtidig så er jeg skrudd sammen for å jobbe. Så jobbe på båten.
Jobbe i båten eller jobbe i Schweiz med broren? Hva gjør du? Men disse tingene kan la seg kanskje kombinere, jeg vet ikke. Ok, så begge deler helst? Ja, nei, altså jeg tror nok egentlig ingen av delene, men jeg trives veldig godt med det jeg gjør nå. Ok, neste er, hvis du måtte ha valgt, investere i Bitcoin eller opprette en ny konto på Facebook? For jeg skjønte at den Facebook-kontoen din, den slettet du en gang. 2012, ja. Slettet den. Så hva gjør du? Investerer du litt i Bitcoin, eller åpner du en ny Facebook-konto? Nå skal det sies at jeg har en page på Facebook. Ok. Men jeg har ikke noe, jeg er ikke på Facebook privat da. Så det er mulig å følge meg på Facebook, ja, okay. Bare sånn til alle lyttere. Men nei, altså i Bitcoin, en Bitcoin hadde jeg vel klart. Det klarer du? Ja, det skulle jeg klart. En Bitcoin. Det er et veldig hyggelig svar personlig å høre det. Flytte til Nord-Norge eller flytte til utlandet for ett år? Altså, jeg synes jo Nord-Norge er fantastisk, det må jeg si. Og jeg tror nok, jeg har bodd i utlandet, så Nord-Norge. Nord-Norge? Ja. Uansett hvor i Nord-Norge, eller Lofoten, Tromsø, eller spiller det ingen rolle? Natur og fjell og... Ja, hva vil du anbefale? Ja, altså, hele kysten er fin. Jeg er fra Honningsvåg, helt lengst opp i nord, og det er fint hele veien, så... Lofoten også, selvfølgelig, men du må nesten velge. Kanskje du skulle ha seilet opp og ned, at du kunne liksom velge lokasjon etter vær og vind? Ja, det er det. Altså, på sommeren er det jo fint overalt, selvfølgelig. Bortsett fra midt på sommeren er det kanskje litt mye mygg på Finnmarksvidda, har jeg hørt. På god værsdag er alt fint. Men jeg har jo vært mye rundt. Jeg har jo vært i Hammerfest mange ganger, Alta flere ganger. Jeg har vært i Lofoten, Svolvær selvfølgelig, og jeg har vært Bodø og mange andre. Og lenger sør, så Mo i Rana, det er jo utrolig flott på Helgelandskysten også. Men det er vel slik at Tromsø er Nordens Paris, eller er ikke det? Er ikke sånn det? Det er sånn det er, det er veldig riktig svar. Så det er vel Tromsø riktig svar, er ikke det? Ok, neste. Bli ny utenriksminister eller statsminister? Ingen av delene er vel sånn spesielt sannsynlig. Jeg hadde det veldig fint i utenriksdepartementet, det må jeg si. Det er en utrolig spennende plass å jobbe. Og det er kanskje litt mer sannsynlig enn å bli statsminister, så kanskje vi skulle... Det er veldig sannsynlig, det er veldig ikke mer til noe, eller kalkulerer du noe hvor du... Nei, men altså sjansen for å bli statsminister er så liten at de som går rundt og tenker på det, de blir det i hvert fall ikke. Det er helt sikkert. Det er noe du får, det er ikke noe du tar. Nei, ikke sant. Så jeg tror nok ren sannsynlighetsregning gjør at... Men ambisjonene er å bli i politikken, det er ikke sånn at du blir å forsvinne om noen år og... Altså jeg har jo jobbet med politikk på fulltid nå siden 2002. Så man må vel kunne si at selv om jeg ikke valgte å drive med politikk, så har det blitt sånn da. Så det er imponerende med tanke på hvor mye kritikk man får og hvor mye man må stå i, og være politiker så lenge, det må jo være nesten en egen rase for å orke å stå i det. Ja, men jeg må jo si at det er ganske frustrerende iblant, fordi debatten handler jo ofte veldig mye om eller handler ofte om alt annet enn sakene som vi bør diskutere, synes jeg. Men samtidig, det som driver meg er jo at jeg har et ønske om å bidra til et enda bedre samfunn, og tenker at så lenge jeg føler at jeg får muligheten til det, så er det jo gøy å holde på med dette. Nettopp. Vil du lære av erfaring, eller lære gjennom høyere utdanning? Jeg tror jo livets harde skole er helt undervurdert. Ja, og det sier jeg jo også. Jeg har jo høyere utdanning, så jeg vet hva jeg snakker om. Det er ikke så mye verdt i praksis. Det er bra at du sier det, for når jeg sier det, så har ikke jeg samme effekt. Når du sitter der som minister, så er det kanskje litt tydeligere. Ja, og jeg synes det er et problem at mange som jobber innenfor yrker hvor man strengt tatt kanskje ikke trenger for eksempel en mastergrad, føler at de må ta en mastergrad likevel. Og det er jo litt arbeidsgivers problem også, at de på en måte krever ting som kanskje strengt at det ikke er nødvendig. Kommer jo ikke inn døra uten master mange plasser. Nei, og det synes jeg er veldig uheldig, for det var jo ikke sånn før. Men det er likevel blitt litt bedre da. Altså, faren min, han fortalte meg at han jobbet nemlig som telex-operatør. Han hadde sommerjobb som telex-operatør. Og det er kanskje ikke så mange av lytterne som vet hva telex er, men slags forløper for telefax. Kanskje ikke så mange vet hva det er heller, men i hvert fall. Dette var i 1963 eller noe sånt, og så fikk han da, gikk han inn til sjefen da, når sommeren var ferdig, og så spurte sjefen, ja, kunne de tenke dem å jobbe her hos oss?
Hvorpå han svarte, ja, det kunne jeg tenke meg, men først skal jeg ut og få meg en jobb. Nei, få meg en utdannelse. Og så svarte sjefen, ja, da har vi ikke bruk for dem. Nettopp. Hvis du har... Vi ville bare ha folk med livets harde skole. Helt til slutt så jo podcasten vår handler om å begynne. Hvis du var ung i dag og skulle starte noe. Hva ville du ha bygd? Hvilken bransje? Hvilken ideer? Hvor er mulighetene for de neste som har lyst til å bygge produkter og selskaper i Norge? Jeg tror det bare er fantasien som setter grenser her. Og vi har noen fortrinn. Jeg tror det å ta utgangspunkt i bransjer der vi allerede er gode, da har du muligheten til å ri litt på ryggen av, av det. Så alt innenfor maritime næringer tror jeg er veldig bra. Norsk industri er veldig bra. Helse. Helsetech, fintech, områder hvor vi markerer oss ut i verden. Så tror jeg vi klarer man å koble domenekunnskap med digitalisering. Og med domenekunnskap så mener jeg da selvfølgelig at du kan det feltet som du prøver å innovere i. Så tror jeg at det er kjempemuligheter. Og så gjelder det selvfølgelig å, vi har fått et fantastisk gründermiljø i Norge de siste årene. Veldig bra, men de må jo også skalere. Og det å ta den reisen fra god idé til oppstart og så skalering, den er krevende, særlig den siste biten. Så det å samarbeide med andre og tørre å slippe til flere, tror jeg kan være en viktig måte å lykkes på. Det er utrolig gode tips, og jeg tenker det har vært en ære å ha deg i podcasten, Nikolai, og så må vi jo si at du er jo aktiv på sosiale medier, selv om du er opptatt av personvern og rettigheter, så du er jo både å finne på Instagram og Twitter, og det er jo virkelig verdt å titte innom der, for det skjer veldig mye spennende i departementet ditt, og på din reise i politikken. Og så må vi huske at hvis det er første gang du hører episoden, så må vi abonnere. Gi oss gjerne en tommel opp og skriv en omtale hvis du har lyst. Og tusen takk, Nikolai, for at du tok deg tid. Det var en glede. Takk skal du ha.